far, far place. Hallo du, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille litt Cops and Crimes på Hypixel.net. Jeg har aldri spilt før, jeg aner ikke hvordan det går. Eller jeg har bare vært innom og sjekket om det var sånn for å vite om det funker. For det er liksom kjedelig at jeg bare starter recording og spør jeg, fuck that, liksom, jeg blir ikke noe gaming på oss i hvert fall. Så bare, fuck you, bitch. Det er noen der litt mange folk, ja. Cops and Crimes kills leaderboard. Shit. Der, den starter med en gang, vet du. Perfekt. Jeg vet vi har en pistol og en kniv. Wire cutters. Open shop. Åh, her kommer det til å bli våpen, ja. Det er så kult. Ok, den tar jeg. Det gikk det ikke an å ta. Greit. Jeg vant ikke hva jeg gjorde for noen gang. Make sure that your Minecraft game volume is on. The bomb has been blended. They've used the bomb. Vet du hva, jeg aner ikke hva CS er for noe. Det er litt kult at den liksom sier 30 seconds left. Og defuse the bomb. Side A. A side. A. Kom igjen da, gjør noe. Sånn er på laget mitt da. Ok, da har jeg tatt ut det. GG. Ok, da prøver vi på nytt. Ok, vi er blå. I must first call out in the lobby. Alle har liksom mye bedre våpen enn meg. Nei! Har jeg noen penger nå? Jeg tror jeg har kjøpt en sniper. Nei, kult! Kult! Nei! Åh, det er dritdårlig der. My god, det er dritvanskelig, hva? Smoke bomb. Veldig kult det her. Hvordan har man fått til det? Don't leave, you will respawn next round. GG. Kan jeg kjøpe noe på nytt nå? AK. Hei, jeg kjøpte en AK, decoy og
Det var dritbra kast. Kult da. Nei! Åh! Jeg drepte en, det er ikke gjerne det. Faen, jeg er dritfornøyd. I can leave, I can fly. I believe I can touch the sky. And I wanted some chicken wings and a burger from Burger King. Wow! Nordic Screens. Det er egentlig dritkult, Nordic Screens. Ok, jeg kan fortelle litt om Nordic Screens nettverket. Nordic Screens er et multinettverk i Norge der TV2-toppen har ikke jobber i TV2-toppen lenger, og så har de begynt å jobbe som laget Nordic Screens. Det er ikke så lenge siden, jeg husker, vet ikke helt når det ble laget. De laget Nordic Screens, der de samlet YouTubere fra, i Norge. De kan snakke engelsk også, hvis dere lurer på det, hvis dere snakker en engelsk på YouTube-kanalen og har lyst til å søke. Men det er et multinettverk i Norge, der de samler de beste YouTuberne, eller de tror får har potensiale til å komme videre. Til å si det sånn. Det er liksom ikke, hvis du bare, oi, hvis du bare løper rundt og bare, så dør du hele tiden. Jeg dør hele tiden, men jeg håper jeg fortsatt underholder dere, selv om jeg er elendig i Minecraft. Alt av Minecraft, jeg er ikke god til å bygge, jeg er ikke god i PvP, jeg er ikke god i det her. Så, yes. Eller jeg føler det går bra med kanalen min, hva synes dere? Nå er vi oppe i 165 subs. Tenk å få 200 da, folkens. Tenk da, det er bare dere som kan hjelpe meg opp til 200. Ingen andre. Del videoer til mor di, far di, bisha di, søstra di, broren din, søskenbarnet ditt. Gud vet hvem du får tak i. Og kanskje en dag så... Det er bare dagdrømmen, men kanskje en dag så får vi 1000. Tenk hvor kult det har vært da. 1000 subscribers på YouTube. Det må være utrolig kult. Det er 1000 folk altså som trykker på en subscribe-button liksom. Bare sånn for de synes jeg er morsom å se på. Tenk hvor awesome det har vært. MP5. Hei. Drept igjen? Jeg drepte en gutter og jenter, hvis det er noen jenter som ser på. Det vet jeg ikke, faktisk, om det er noen jenter som liksom liker å se på Minecraft. Jeg vet det er noen, selvfølgelig. Det er sånn, generelt sin server, så er det jo jenter som spiller der. Så det er noen jenter som liker å spille Minecraft, men om de liker å se på folk spiller det, sånn som jeg gjør nå, det vet jeg jo ikke. Da kan jeg ikke bare, øy, liker å se på game over, da. Så da var gamen ferdig. Ja, men da har det ikke noe annet å si, da, enn tusen av for å se på. Tusen takk for at du så på, legg en like, kommenter og abonner, så håper vi snart ses en ny video. Ha det bra!